Evolution. Spillet som baserer seg på teorien om evolusjon, men samtidig så baserer seg på et annet spill med akkurat samme navnet, Evolution. Det spillet jeg også anmeldt, så jeg kan sjekke ut hvis du klikker på den linken der. Ellers så skal vi ikke gjøre hva som nytt med dette spillet, for det drastisk mye nytt med spillet her. Problemet med det forrige spillet, det var ødelagt med broken. Det var gøy, men du kunne ikke spille for å vinne. Det var helt umulig å ha noe eller strategi og sånt nå. Og det har jeg klart å fikse da. Eller har vi det med denne utgaven her? Velkommen til Brettspill med Sarkas. Dette en videoserie som jeg har, hvor jeg anmelder brettspill og kortspill, forteller hva de handler om, og til slutt hva jeg synes om de selv. Og ikke minst om de kan passe for. Hello! Hei, velkommen tilbake fra den lange introen. Som du ser, så er det ikke så veldig mye som følger med i spillet. Det er det brettet her, en bunke med kort, en stav med tre brikker, litt mat, og sånne her playersposer, og litt brikker, og en startspillemaker. Ok, det var en lang liste da, men totalt sett så ser det ikke så veldig mye ut. Og det er fordi spillet er ikke så veldig mye av komponenter, men det handler likevel om å bruke kort på mest mulig måte. Disse her, det er bare som markører som viser hvor store og gode din gruppe med dyr har blitt. For eksempel i form av mengde, har det blitt mangfoldig. Eller størrelse, er hver medlem, hvert medlem av mangfoldet store eller små. Så det er to ting som bestemmes det. I tillegg så har du hvor mye mat du får i løpet av en sesong da, eller et år. For spillet handler om å utvikle et dyr, legge på egenskaper og bekjempe eller overleve mot andre dyr. Og samtidig bli mett. Du må mette hele befolkningen din, hvis ikke så mister du befolkningen din. Det er så enkelt som det. Her er maten som du kan bruke for taket. Det er enten planter eller kjøtt. Og her er da tilgjengelig mat for alle spillere. Dette her er bare posen som brukes til poeng. Spillet er veldig enkelt. På min tur så kan jeg velge å utvikle et dyr, eller jeg kan få tak i et nytt dyr. Det jeg kan gjøre, det er å hive et kort, vekk med det, og ta et nytt dyr. Eller, jeg kan hive et kort for å øke størrelsen på hvert dyr i flokken min. Jeg kan hive et kort for å øke flokken min. Jeg kan spille et kort for å gi flokken min bedre. Jeg kan gjøre enda bedre, og enda bedre. Max 3. Når runden er over, så flipper jeg over alle kortene. Og da ser vi de nye egenskapene til flokken vår. Dette er den kjøttet etter. Den kan ikke spise av forholdet som jeg har, for dette er kun planter. Dette dyret her, det må spise av andre dyr. Da helst mine motstander sine dyr. Hvis ikke det kan, så må jeg spise mine egne dyr. Hvis ikke kan det, så sulter de. Og hver gang jeg legger på en kjøttbit her, så sparer jeg på noe av flokken min. Men hvis jeg ikke får noe mat, så dør hele rasen ut. Og det er liksom utfordringen her da. Som kjøtteter, så kan jeg spise de andre, men de må være mindre enn meg. Jeg kan ikke spise dyr som er større enn meg. De må ha sånne flokkegenskaper som jeg ikke har nå, for å gjøre det. I tillegg så kan jeg ikke spise dyr som klatrer i trær, for jeg kan ikke klatre. Så da må jeg skaffe meg klatring, men jeg kan ikke det nå. Så det, å være kjøtteter er ikke lett, og du blir ikke sett på som den gøyeste i flokken, for å si det sånn. For det, du er jo veldig fintlig innstilt, mens de andre spiser bare felles matforråd. Men det felles matforrådet, det er også bestemt av spillere. For vi spiller kort, som vi hiver et kort i begynnelsen hver runde, som sier hvor mye mat du kommer til å bidra med i fellespotten her. Så sier du at du har masse kjøtteter da, så vil du ikke at de andre skal få mat, så da spiller du gjerne noe som gir minus på matforrådet her. Så du har noen sånne valg også underveis. Og det å basere seg på mat i begynnelsen her, det funker veldig fint de første to rundene, og så begynner det skikkelig skante, for da har alle fått seg masse dyr, og alle skal ha mat, helst fra samme sted. Og da begynner problemene å komme, vet du. Men, nå kan du egentlig spille. Det er veldig enkelt å lære seg, og det er kjekt å spille, og det er kjapt også. Så du har morsomme egenskaper som ustabilt DNA, som gjør at hvis du hadde mat for forrige runde, så får du et nytt dyr, eller du er fertile, og derfor kan du øke størrelsen med grupper på 1, du kan klatre for å holde unna rovdyr, du kan bruke intelligens for å hive kort for hånd for å annullere en egenskap til motstanderen, for du lærte om han, og så var det forberedt på det på en måte. Du kan bruke long neck, som gjør at du kan spise mat før alle andre. Du har horn som beskytter deg mot fiendtlig, mot carnivores. Du har hard shell, som også gjør det samme. Du har foraging, som gjør at du skaffer mer mat. Du har cooperation, som gjør at du samarbeider med andre skapninger for å få mer mat, og så videre, og så videre. Så spillet har stor potensial for utvidelser, og det har du også spillet som det her baserer seg på, Evolution. Og der kommer jo utvidelser også. Og det vil komme til dette også, og det er allerede annonsert på Kickstarter.
Og det visste vi fra før av egentlig. Så det kommer I alle fall en til, det neste flyvende, og det andre husker ikke helt hva det for noe. Men sånn det. Spillet slutter denne runden, den bunker går tom. Og I slutt av spillet, så den som har mest poeng samlet, eller mest mat samlet I posen sin, som vinner. Så det bare å telle opp poeng fra posen, og se den som har mest, og det det som vinner. Spillet kjekt, som sagt, men det kan også bli fryktelig, fryktelig kjedelig. To ganger nå, som jeg har spilt, så har jeg vært offer for å redde selv. Hvis du sliter med å få dyr som motstandsdyktig, sier du ikke får det riktig godt på hånd, sier du bare for carnivores, du bare carnivores på hånd. Mens alle andre dyr rundt bordet, de motstandsdyktige mot å bli spist. Ok, da kommer jeg med min nye skapning, for å komme inn på, med frisk blod og friske ingenting, for å ha ikke noen egenskaper. Og så kommer det til en mann som har en carnivore. Denne carnivoren prøver å spise den kan, men det ingenting å spise rundt bordet, for det enten så klatter de, eller så de for store, og så videre og så videre. Hvem kan de spise da? Jo, min. Ok. Neste runde så kommer vi inn med en ny skapning, og japp, vi har samme problem igjen. Så jeg blir sparket ut hver eneste runde med ingen sjans for å innhente meg, for det ikke får de riktig kortene på hånd. Jeg trengte bare en klatring eller noe, noe, et eller annet. Og likevel så dyret mitt så lite at det vanskelig for meg å bygge opp noe som helst forsvar. Så det blir på en måte sparket ut av spillet. Og det fryktelig kjedelig spillet her å bli sparket ut om igjen, om igjen, om igjen. Fordi den spilleren som hadde karnivoren som spiste meg, han har ikke noen valg. Du må spise hvis du kan. Om det så innebærer din egen dyr. Men sier du ikke har egen dyr, du blir bare med, ja, da blir du bare med. Og det fryktelig kjedelig. Hvis dette ikke skjer derimot, så vil de fleste ha det gøy rundt bordet. De fleste har vært gøy utom han som blir satt ut for dette her. Så spillet kjekt, det lett å lære, det gøy å spille, og det tar under en time. Men bare pass på hvis det blir det ene tilfelle der hvor en blir utsatt hele tiden for det. Det ødelegger virkelig for alle egentlig. Og han som sitter der med carnivore, han føler seg skikkelig skyldig også. Jeg vil ikke spise det, så jeg hadde gjerne lyst til å være med, men jeg må, ikke sant? Men uansett... Evolution, det en fin anbefaling, det et kjekt spill, det nok strategi her til å klare, eller prøve å klare seg. Og det faktisk ikke så lett å vinne som man skulle tro, for det mange måter å skaffe mat på, utifra de kortene her, og hvordan du gjør ting, om du skal få flere dyr eller flere egenskaper, det liksom opp til det, og hva du ønsker å gjøre. Men Evolution, det en fin anbefaling, det det. Og det fra North Star Game, de har jo andre partyspill egentlig, så... Når det kommer fra dette selskapet her, så vet du at det ikke tungt. Det lett å lære seg, og så videre og så videre. Så det litt kult at de kommer ut med en strategisk serie nå, ikke bare spørrespill og sånne ting. Så det kjekt å høre. Ok, jeg håper du har fått et godt innblikk av spillet, og at ja, du vet nå om det passer for deg eller ikke. Altså, det jo ikke et dypt spill, det jo ikke det. Det ikke for ordentlige gamers, men gamers kan ha det gøy med spillet også, for det nok her. Det akkurat nok til å kunne kose seg med det. Så det som medium game. Men også lett nok for de som nybegynnere til å komme inn I spillet og skjønne det. For det handler jo om evolusjon. Alle vet jo teorien bak det og hvordan det funker. Og det bare å ha det gøy med det, rett og slett, med dyrene og sånt. Så det kjekt.